skal vi bli litt kjent med to brødre, Simen på 14 og Daniel på 12 år, som begge er bærere av en alvorlig sykdom som ender med en tidlig død. En tøff skjebne, men tro ikke at det stopper nettrollene. Kommentarene var så stygge at noe måtte gjøres. Se på dette. Her er et lite utdrag av familiens oppgjør med nettrollene. Hei, og kom til Daniel. Simen. I dag skal vi snakke om nettmobbing, som er et stort problem for mange. Hver eneste dag er det noen som blir mobbet på nett, og det vil vi med denne videoen kanskje prøve å begrense, og som vi opplever hver dag. Men nettmobbinga er ikke bare om Simen og Daniel. Det er en generell sak som mange sliter med. Derfor er det viktig, hvis dere ferdes rundt på internett, tenk dere om før dere skriver noe. Det er ikke noe vi kan bruke visklære for å få vekk. Dette er noe som setter seg hos mange, og det er på nettet. Hvordan var det, gutta boys? Bra. Var det bra? Bra sagt. Ja. Det var bra. Velkommen hit, Bjørn Gunnar. Takk. Og velkommen til deg, Daniel. Tusen takk. På 12 år, og storebror Simen på 14 år. Tusen takk. Du, dere har jo denne YouTube-kanalen. Ja. Der dette innslaget ble lagt ut. Hva slags kommentarer, Simen, hadde dere fått før dere laget dette innslaget? Vi fikk veldig upassende kommentarer. De var litt voldsomme, kanskje. Ja. Hva kunne det stå, da? Det var det kommentarer på utseende og sånne ting, ja, eller? Ja, det er mest på utseende, tror jeg. Ja. Hvordan var det å lese det da, Simen? Det var ikke hyggelig. Det er ikke noe som man synes er gøy. Det er det ikke. Og jeg tipper at pappa fulgte med fra sidelinjen. Hvordan var det for deg, Bjørn Gunnar, å lese disse kommentarene, stygge kommentarene til gutta dine? Nei, det er veldig sårt. Det er ikke tvil om det. Og nå er det jo ikke bare Simen og Daniel som sliter med sånne ting. Det er alt for lettvint å mobbe på internett. Dette her handler om en gutter som på en måte har en sykdom og årsak til at de på en måte har et utseende som de har og har et stort handicap. Og har det egentlig bare hyggelig og gøy på internett. Og det er det mange som har. Og nå skal det sånn sies at 90-95% av det som kommer er bare hyggelig. Men det er fryktelig lettvint å mobbe på internett, og vi kan liksom ikke tolerere alt heller. Og så er det gjerne de vonde, kjipe kommentarene man husker. Kanskje ikke alle de som er bare sånn tipp-topp, tommel opp. Men så kom det en dag, Daniel, en kommentar som jeg tror ikke var vondt ment. Der det sto at man skulle slappe litt for disse gutta, altså dere, sannsynligvis kom til å dø tidlig. Ja. Husker du hvordan du reagerte da du så den kommentaren? Jeg ble litt lei meg. Men visste du om det? Nei. Så da måtte dere spørre pappa da? Om dette var sant? Ja, og du kan si at det blir på en måte pappas ansvar å vite når sånne guttene er klar for sånne ting. Ja. Og her var det på en måte planlagt å ta apparaten i nærmeste tid, og fordi at det har vært noen signaler som tilsier at nå må vi ta apparaten om den siste delen av sykdomsbildet. Men der kom, vi har levd litt på lånt tid i forhold til internett, da, så vi, der kom det meg i forkjøpet, men da ble det en anledning til å ta apparaten. Mm. Det er aldri lett å fortelle en sånn beskjed, så når det kommer, det må guttene, vi måtte ta apparaten da over en 2 dagers periode med gråt og triste ting. Så det var i beste mening, som du sier, for den personen som gjorde det, men det ble litt feil da. Mm. Men den praten har vi tatt. Dere kom dere igjennom den? Det gjorde vi. Vi tar en dag av gangen og lever litt i nuet. For det dere har, gutter, dere har en sykdom som heter Duchenne, ja, som er en alvorlig nervesykdom, ikke sant? Mm. Ja. Og de som har den sykdommen, de blir gjerne ikke så gamle. Hvordan var det å snakke med pappa om at det også sannsynligvis vil gjelde dere? Det er veldig rart. Og trist, egentlig. Ja.
Hvordan er det for deg, pappa, å fortelle at gutta dine sannsynligvis ikke kommer til å overleve deg? Nei, altså du kan si det er, når jeg tok den praten, så blir det jo på en måte, du sitter og sier ting, og så kjenner du egentlig på det at sånne ting kan jeg ikke si til barna mine. Men det er på en måte sånn, det er realiteten. Mm. Så vi må ta den. Mm. Men det ble veldig feil å sitte og si de tingene jeg sa, men vi har bestandig pratet om alt og vært åpne om sykdommen, så vi har vært, så å si alt har guttene visst. Mm. Og denne siste biten av sykdomsbildet var jo på en måte, ja, det kom sånn som det gjorde. Men Daniel, er det sånn at du og Simen reagerer helt likt på det dere får høre? Ja. Jeg tror ikke det. Hva er forskjell da? Daniel reagerer kanskje litt mer, kanskje. Han blir litt fortere lei seg, tror jeg. Ja. Men det er, alle har sine måter å reagere på, og ja. Simen reagerer på sin måte, Daniel på sin, og jeg på min. Mm. Det er ikke noen fasit på dette. Men dere tenker nå at dere har jo tenkt til å leve og ha det bra, ikke sant? Ja. Og noe av det som er bra for dere, er det dere gjør på YouTube-kanalen deres. Mm. Fortell litt, Daniel, hva er det som er greia deres der? Hva er det dere driver med på kanalen? Vi spiller forskjellige spill. Og så har vi filmen når vi er på Oddkamp og sånt. Ja. Så dere holder litt på sånn som Prebz og Dennis gjør, ikke sant? Ja. Som kanskje ja. Er det. Jeg tipper at de kanskje er helter for dere. Ja. Ja. Det er jo det. Og så er det vel litt sånn at dere er litt helter for dem også, er det ikke det? Jo. Det tror jeg. Fortell om det da. De kjenner dere, eller ikke sant? Ja. Det er fra samme sted omtrent. Det er vi. Ja. Og så så de også denne videoen. Ja. Og hva slags kommentar la de ut? De sa, eller ja, de sa gratulerer, eller ja. Og så sa de... Bra jobba å stå på. Ja, bra jobba å stå på. Det var gøy. Og så har dere jo funnet ut at det å snakke og fortelle om ting, å være åpne og ærlige, det er ofte egentlig veldig lurt. Ikke sant? Ja. På skolen og sånn så vet alle om hvordan tingene er med dere nå. Ja, får kanskje ikke, får ikke så mange spørsmål lenger, eller? Nei. Nei. Føles det som om det er deilig at dere har fått informasjon fra pappa og fått snakket ordentlig om hvordan ting er? Ja. Det er egentlig det er bra, men det er ikke allting som er bra å gå rundt og tenke på. Nei. Men det som er bra er at dere har en veldig flink pappa. Ja. Som kommer til å passe på at den praten dere tok for 3 uker siden, det er jo ikke den siste praten. Nei. Det blir sikkert mange. Ja. Ikke sant? Det gjør det. Og åpenheten har skånet oss for en del, faktisk. Det har vært veldig viktig. Så det er helt sikkert. Helt sikkert på at det sitter folk hjemme nå og tenker at dere er noen skikkelige tøffinger. Jeg er i hvert fall kjempeimponert over dere to. Ja. Og så skal jeg melde meg inn på kanalen deres. Hva heter den igjen? Daniel Simen? Simen Daniel? Ja, Daniel Simen. Daniel Simen. Mm. 3-4 000 abonnenter hadde dere før dere kom i dag. Tipper dere er 5 000 før det blir i morgen. Ja. Tusen takk for at dere kom da. Jo, i like måte. Var hyggelig. Veldig hyggelig å være her. Å, så bra.